Okay, så i dag skal jeg åpne en pakke som jeg har kjøpt. Så skal vi bare se, går det her? Okay, så den første jeg tar ut nå er denne her pakka. Så det første er den her pakka. Ja, og den her. Her har vi noen sånne smøger her. Og her, ja. Det er egentlig basically bare de smøgene her. Det var nice. Ja, og så nå kan vi gå rett til neste da. Som er denne gule her. Og ja. Så da kan vi bare åpne da. Oi, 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 oi. Okay. Første pakke. Åh, deilig. Noen grønne sånne her. Lukter litt rart, men det går sikkert fint. Oi! Fikk med noen gratis virvler. Det er nice. Ja. Og så fikk vi noen sånne her gull. Ja. Var det mer oppi her da? Nå var det ikke mer. Så er det denne hvite pakka her. Skal vi se hva som er oppi den. Jeg husker ikke engang hva jeg har kjøpt, så det er litt spennende. Åh, let's go. Her er det noen sånne små eggs. De er nice. Så er det noe mer her. Noen rosa noen. Det er ganske fint. Hva er det ikke her da? Nei. Det var alt egentlig.